er barnas forbilder når det gjelder mange ting. Ikke minst når det gjelder spill og bruk av mobiltelefon og PC. تريد لي اكثر تبعك حتى انا نوجد لك اوكي معليش اوكي لا راح ماما مش تقدري تجي اكثر لا لا تقدر تساعدني شوفي ماما انا لو كان فهمت وش هي هذو استني شويه بعد لازم ندز ميساج صاحبتي ومن بعد نعاونك روحي ديري شي تاينا ولا ديري حاجه والله حتى انا نخلص اوكي روحي ماما يا انا انتارنا نعم مازلت ما خلصتش ماما حبيبتي مش تحاوسي مات مش تحاوسي مكروني على نصنص اوكي مكروني خلي بالك باللي سهله انا اقدر نوجدها في الفم روحي لعبي شويه تقدري تروحي تلعبي ايس شويه والله تستنى معليش كي فهمت من اللي وجدها لك كراي صحبي Hva er best? At moren din leker med deg, eller at moren din gir deg gaver? Leker med meg. Hvorfor? Fordi da kan vi gå på aktiviteter og kose oss sammen. Hva tenker du hvis moren din bare spiller en sted for å snakke med deg? Irriterende. For da tenker hun på en måte ikke på meg. Det er å bare med telefonen hele tiden. Hvor mange ganger har du sett en voksen med barnet sitt på T-banen bare sitte og se på en skjerm i stedet for å snakke med barnet sitt? Hvor mange ganger har dere sett et par på en kafé bare se på en skjerm i stedet for å snakke sammen? Hvorfor er dere kjærester da?